Takk, president. Det er bred enighet på Stortinget om retningen for politiutdanningen i Norge, og at den er basert på en høyskoleutdanning og en bachelorgrad. Samtidig så ser vi at vi ikke kan stå stille og se på en utvikling som også utfordrer politifaget som sådan. Og det er veldig bra at interpellanten reiser dette spørsmålet og gir oss muligheten til å debattere dette fra et overordnet perspektiv. For vi ser nemlig en kriminalitetsutvikling som skaper politiet og også resten av samfunnet skaper nye problemer. Tidligere i debatten i dag så har vi hørt om den organiserte kriminaliteten, vi har hørt om digitale utfordringer, cybersikkerhet, informasjonssikkerhet og så videre. Kriminalitetsutvikling som ting bringer stadig nye elementer inn i kriminalitetsbekjempelsen. Vi har også en generell samfunnsutvikling som på ingen måte står stille. Og i tillegg så har vi alle med oss det faktum at politiet er statens maktapparat med det tilhørende behovet for klare rammer både for maktutøvelsen og hvem som skal få den tilliten og fullmakten på vegne av oss alle og utøve makt på vegne av fellesskapet. Dette er bakgrunnen for at dette temaet er av stor betydning å diskutere. For det finnes neppe noen svar som er eksakte ut fra at vi hele tiden er i bevegelse. Og er en treårig politiutdanning basert på en høyskolegrad, er det det eneste svaret vi har fra Stortinget på hvordan vi skal møte disse utfordringene? Fra Høyre er ikke svaret uten videre enkelt, og det er ikke uten videre entydig at det er politiet som skal løse alle oppgaver. Vi trenger fleksibilitet både i kravet til fagkompetanse og utdannelse og bakgrunn skal vi møte dette, president. Justiskomiteen i løpet av våre i overkant av 3 års funksjonstid i denne perioden har hatt mange interessante og gode reiser både inn og i utland, hvor vi har hatt flere og mange muligheter til å se på hvordan politidistriktene løser utfordringene med kompetanse utenfor politiets rekker. Og ikke minst har vi også sett mange gode eksempler på hvordan man organiserer seg i andre land ved bruk av sivil kompetanse i politietaten. Det er mye å lære, president, av det vi har sett. Og skal vi sette det inn i en forsvarlig ramme her i Norge, så trenger vi en systematikk og en mer strategisk tilnærming enn det Høyre synes regjeringen legger til grunn i dette spørsmålet. Jeg synes det er skuffende at statsråden ikke tar opp det som ligger som en invitasjon fra Høyre om å starte et arbeid med en strategi på dette området, men henviser heller å se tilbake. Men jeg håper, president, at dette i hvert fall kan være et bidrag på veien til å få mer dynamikk inn i saken og å løfte blikket i forhold til å bredde kompetansen i politiet på helt nødvendige områder. Takk.